ankommet. Da er det klart for en ny tur. Vi skal ut på en ekspedisjon I dag. For dere som har sett en av mine tidligere videoer, der jeg var ute og kjørte ATV og lette etter en hytte. Målet I dag å prøve å finne hytta, men da bruker vi kajaken I stedet. Så følg med. Vi på vei til å finne den berømte hytta. Men først så må jeg krysse hele sjøen. Cirka 3 kilometer hver vei. Og jeg spent på om jeg har nok med batteri. Jeg har jo med meg et lite reservebatteri I tillegg da, men vi får se. Vi får håpe strømmen rekker. Midt på sjøen. Det begynner å blåse opp litt. Ser bort I horisonten så kommer det noe regn. Jeg håper ikke å komme hit. Vi ser der borte så det mørke sky med noe regn I der. Vi får bare håpe at de ikke kommer hit. Jeg har ikke lyst på noe regn nå. Det begynte å blåse opp, så jeg måtte sette på meg lue og handska, og det begynte å bli kaldt. Men vi nærmer oss, skritt for skritt. Rett frem der skal vi. Vi begynner å nærme oss innkjøringen til kanalen, og vi ser at det begynner å bli grunnere og grunnere. Vi bare nede I 4,2 meter. Inn der borte rett frem skal vi. Begynner vi å nærme oss innkjøringen. Vi får senke farten litt og peise motoren litt, for det begynner å bli ganske grunt her. Så her kanalen. Kanalen ganske brøy og fin her foreløpig, men jeg tror han vil smale inn etter hvert. Vi får se. Jeg så faktisk en par fiskestanger også. Skal holde med fiskestanger. Begynner det faktisk å regne litt da. Hadde ikke håpet på det, men vi får håpe det bare noe drøp. Det har gått litt hardt utover batteriet, så jeg håper vi kommer oss hjem igjen. Det kjedelig skal gå tom for batteri nå. Det begynner å bli smalere her nå. Thank you.
valgets kval. Der ut går det også... Der går det ikke an å kjøre. Så da må vi bare kjøre her. Yes, der ser vi faktisk hytta på kanten der. Da var vi faktisk fremme, da fant vi hytta. Men da tror jeg vi skal ta med en kaffekopp. Gå i land og ta en kaffekopp. Så får vi se på hytta. Opp kaffen. Det på tide å reise hjem. Så får vi krysse fingret på at batteriet holder helt hjem. Under her har faktisk vært en gammel bro. Se. Thank you.
igjen. Det kommer et uvær bak oss her. Masse regnvær. Vi får håpe det ikke treffer oss. Vi har kanskje en kilometer igjen til, til land. Vi får krysse fingrene. Og da kom regnet. Vi klarte ikke å kjøre fra regnet. Vi får bare håpe at vi ikke blir alt for bløte. Da har vi kommet i land og ferdig pakke. Vi var jo heldige, vi slapp unna det verste regnværet likevel. Så da er vi på vei hjem. Men vi ses igjen på nye eventyr. På gjensyn.